Jeg heter Bjørn Geir Harsson og har vært ansatt i tidligere Norges geografiske oppmåling. Egentlig fra 1963, da begynte jeg som geodetoperatør. Og fra 1968 ble jeg tilsatt i geodesiavdelingen og har siden vært der, også efter at det da het Statens kartverk. Så jeg ville da, ja, først så ville vi minne om datoen i dag. Det er tirsdag 14. november 2006, og vi befinner oss altså i Norsk Kartmuseum. Så jeg tenkte vi ville si noen ord først om museet, ved at det inneholder jo da gjenstander som har vært samlet gjennom alle de årene oppmålingen har eksistert. Det meste av den tiden har de ligget bortgjemt og lagret. Da vi kom til Ringerike, så fikk vi det første lille museet. Og da det skulle utvides her, slik at dette bygget ble bygget i 1994-95, så ble det ordnet slik at de grov ut i kjelleren, fjernet sand og fikk etablert et stort kjellerlokale da, som ble benyttet til museum. Og det ble da innviet av kong Harald i 1998, og seks år senere, i 2004, så sier departementet at dette har vi ikke råd til å drive videre. Så dermed så protesterte de ansatte, vi syntes det var alt for fint til å bare nedlegge, så vi dannet da Norsk Kartmuseums venneforening, og det er den som da driver det for tiden, og som også sørger for disse opptakene med forskjellige personer som har vist rundt i museet. Så når vi skal ta runden her i dag, så følger vi da rundt i museet slik som produksjonen i kartproduksjonen var. Og da begynner vi med oppmålingen. Og vi begynner også på den første lille biten her, som inneholder noen instrumenter som ikke har vært brukt i oppmålingen, men som vi har fått til museet. Og det eldste er dette som ligger her. Det er en trigometer. Og den har vi da noen figurer på kartet på veggen her, som viser hvordan den var i bruk. Vi ser her at den har to armer som kan justeres på denne måten. Så la man dette instrumentet ned på målebordet, sånn som vi ser her. Og så siktet man med den ene vinkelen til forskjellige kirker, fjelltopper og ting som skulle med i kartet. Og så tegnet man ut streken. Så gikk man til neste målepunkt her og brukte denne delen av den og kunne da sikte til de samme stedene. Og der hvor du da fikk skjæring, det var stedet hvor denne gjenstanden eller dette stedet lå da. Så dette fungerer jo veldig greit når man har et lite område, men man har erfart vel nok så raskt at når du kartlegger nedover en dal, kommer opp igjen en annen dal og skal sette sammen disse, at elver og veier ikke møter hverandre i kartskjøten da. Så derfor begynte man å legge inn koordinater for å få kartene til å stemme og innholdet på kartene, slik at overgang fra et kart til et annet var helt riktig i begge kartene. Så dette er da det første instrumentet vi kikker på, og vi må også si at selve prinsippet, dette at du måler vinkler og finner punkter ved hjelp av vinkler, det er faktisk en gjennomgående observasjonsteknikk som vi har beholdt opp gjennom alle år, helt frem til moderne teknologi med satellitt har tatt over. Den eneste forskjellen er altså at vi har brakt inn koordinatsystemer og trekker inn at jorden er rund og refraksjon og en del ting som disse aller første ikke var klar over at det tellet i kartleggingen. Så da anser vi oss ferdig med det aller første instrumentet, og vi går over til det neste her. Ja, da er vi kommet til den delen som har med høyder å gjøre. Høyder er jo en viktig informasjon på kart, og de eldste instrumentene for å måle høyde, det finner vi her. Det er et kvikksølvbarometer av helt vanlig type. Og da baserte man seg på det at jo høyere man kommer over havet,
jo lavere blir lufttrykket. Og lufttrykket endrer seg med 1 millibar per 8 meter oppover. Så når du har gått 8 meter opp, da er lufttrykket sunket med 1 millibar. Og ved å kjenne til denne endringen i lufttrykket, kunne de altså starte på et punkt med en kjent høyde, gå opp til et punkt med en ukjent høyde, registrere barometret der, og ned igjen til utgangspunktet. Og hvis de da gjorde det også to ganger, eller flere ganger, så kunne de få en tålelig bra, nøyaktig høyde på det stedet som de skulle beregne høyde til, da. Så denne metoden holdt seg helt frem til vi fikk nivellerkikkerter, som vi da har oppstilt bortover her. Og nivellement på denne måten her, det begynte man med i 1887. Selve kikkerten er veldig enkel, og det er altså et kikkertrør med et trådkors, og over det så ligger det en libelle, og libellen den skal da sørge for at kikkerten og trådkorset ligger helt horisontalt i observasjonsøyeblikket. Så libellen var en veldig viktig del av dette instrumentet. Og så bestod da oppgaven i å sikte til en stav som var plassert foran, og en stav som var plassert bak, slik at instrumentet sto midt imellom to staver. Og avstanden mellom kikkerten og disse to stavene skulle ikke være mer enn 40 meter. Og så ble det da lest av flere ganger, to ganger bakover og to ganger fremover, og det ble regnet ut middelverdier, så det var en stor regneoperasjon som ble gjort mens observatøren foretok observasjonene. Så han hadde da gjerne en assistent ved siden av seg som skrev observasjonsverdiene. Så var det da en assistent på hver av stengene, og så dette laget bestod vanligvis da av fire personer når de var ute og målte det. Og han som stod og regnet, ble ofte en kløpper til å regne, fikk veldig god trening efterhvert, og så dette gikk veldig raskt, selv om det var mange observasjoner og mange tall som skulle registreres. Det er også noen bilder her da, som viser hvordan dette var i bruk. Her ser vi stavene, her ser vi instrumentet og det hele. Og vi ser også hvordan utviklingen av instrumentet er gått. Men vi kan også si at nivellerkikkerten er vel det av de instrumentene som vi har brukt i oppmålingen som har holdt seg lengst. Vi kan ikke si at det er noen vesentlig forandring i observasjonsmetoden i dag i sammenlignet med 1887. Det eneste er at i dag registreres observasjonene ved at man trykker på en knapp, og så blir dette registrert elektronisk. Men det er altså det å sikte, sette opp instrumentet, få horisontert det, og sikte mot en stav foran og en bak. Så prinsippet er det samme, men utviklingen har på dette området ikke medført, spesielt innen teknologien. Så, og den har en veldig stor presisjon. Det var lenge slik at det var krevet at et frem- og tilbakenivellement over 1 kilometer skulle ha en uoverensstemmelse på mindre enn 4 millimeter. Jeg husker ikke riktig når forskjellen inntrådte, men jeg tror det var tidlig på 70-tallet at de gikk over til å kreve 2 millimeter. Altså hvis avviket mellom frem og tilbake var mer enn 2 millimeter, da måtte de nivellere om igjen. Og da prøvde de seg fortrinnsvis den veien hvor de trodde at uoverensstemmelsen var, og fikk de den da til å stemme første gang, så var det greit. Stemte de fortsatt ikke, så måtte de holde på til de fikk verdier innenfor de 2 millimeterne. Så her er det da blitt nivellert langs veier og jernbaner. Så langs alle jernbaner har vi et slikt nivellement, og langs alle hovedveier, og også langs en del vassdrag, nivellerte vassdragsvesene. Det er da verdier som vi har overtatt,
De har en litt ringere kvalitet, men de, i lange tider var de til god hjelp for høyder på kart. Ja, jeg tror det var det meste jeg ville si om instrumenter og selve høydemålingen. Ja, vi var inne på dette med høydemåling, nivellement. Og da har vi fått en fin samling av nivellements fastmerker på denne, ja, hva skal vi kalle det, et lite bord, en planke. Hvor vi da ser utviklingen av hvordan disse fastmerkene har sett ut. Denne her er den aller eldste, brukt frem til tidlig på 1900-tallet. Så har vi videre utvikling frem til den som da kom på 60-70-tallet. Og vi ser også hvordan de eldste inneholder mye tekst. Der står det Norges geografiske oppmåling, meter over normal null, og så var det da et felt hvor du kunne slå inn høyden over havet da, eller den normal null. Og så fikk de noen ringer, og så fikk de teksten på selve fastmerket, og så blir det mindre og mindre. Og så ser vi hvordan økonomien på en måte har spilt inn en viss rolle her. For den siste i utviklingen, den var så liten og enkel som dette her, at når den da var satt ute i terrenget, og små gutter fant den, så var de overbevist om at dette var gull. Så de tok da og kakket av hodet og mente de hadde funnet gull. Så det var mange av disse nivellementsfastmerkene som forsvant på den måten. Så da kom man til, utover i 80-årene, at man kunne lage foten til fastmerket mye mer solid, og sette på en ring som da sier hva dette merket er til. Og så har vi en sånn liten språklig finesse. Når det står med denne her, så er det altså en bolt, nivellementsbolt. Men når den står ute i terrenget og er innmålt, eller skal måles inn, da er det et fastmerke. Og dette med høyder, det må vi da referere til noe. Og vi refererer til vannstanden i havet. Og det er ikke noe høyvann eller lavvann. Det er et middelvann, og ikke noe vanlig middelvann. Det er middelvann over en viss periode. Og for å få til dette middelvannet, eller beregne det, så har man en vannstandsmåler som ser slik ut. Vi har satt en modell her, og den har da en flottør som da følger vannet opp og ned, når det er høyvann og lavvann, går den opp og ned, og da når det er et lodd i andre enden, så betyr det at dette hjulet dreies opp og ned eftersom vannstanden endrer seg. Og det hjulet står da gjennom en aksel i forbindelse med en skive som går frem og tilbake her, og fra den skiven så er det en skriver som så skriver ned på en rull som er festet her, og denne rullen går rundt en gang i løpet av ett døgn. Og dette papiret kan da stå i noen dager, og fordi høyvannet forskyver seg litt, og lavvannet også, og når da papiret tas av, så får vi en figur som her. Dette er et slikt papir, og dette viser da vannstandsmåleren skjematisk. Og vi ser her at det har vært høyvann, lavvann, ca. 6 timer imellom disse intervallene. Og høyvann og lavvann skyldes jo da tidevann fra påvirkning fra sol og måne hovedsakelig. Og dette arket var det da en som satt og leste av verdiene for hver time. Du kan registrere for hver time her. Og så ble det regnet ut midlet for hver dag, for hver uke, for hver måned og for hvert år. Og på figuren her så har vi da tre vannstandsmålere som vi har satt av tidsaksen bortover fra 1880 her til 1980. Og den høyden i desimeter her, og vi har Oslo, vi har Tregde, og vi har Bergen. Og vi ser at i Oslo begynte de, før det het Oslo, gamle Kristiania, satte de ned et vannstandsmåler i 1880- og 90-årene, og fant middelverdien da,
og regnet det som normal null, altså utgangspunkt for høyder i Norge. Men så ser man, når man følger kurven utover, at middelvannet kryper sakte oppover. Det vil da si på denne figuren her at enten så synker vannet, eller så stiger land. Og man kom forholdsvis raskt til det at det er eftervirkninger fra istiden. Cirka 10 000 år siden så forsvant isen, og det at isen forsvinner virker omtrent som når du hopper av en flåte på vannet. Du er isen, forsvinner, flåten reiser seg i vannet, hever seg litt. Og det gjør også jordoverflaten, den hever seg da når den er fri for denne isen. Og det har da skjedd over, over hele Norden. Og i Oslo-området så ser vi at fra 1890-årene til 1990-årene så har landhevningen vært 4 millimeter, litt over 4 millimeter per år. Og derfor så kom man til at det var uheldig at utgangspunktet for høyder var på et sted hvor landet beveger seg, stiger. Så man søkte da et sted langs kysten hvor landhevningen var nær null, og fant da tregde. Der har vi verdier fra rundt 1930 som viser at på tregde så er det ingen landhevning. I tregde så er det også, fungerer det på den måten at du ikke har høyvann og lavvann. Og det skyldes at tidevannsbølgen som går nord for Storbritannia og syd for Storbritannia gjennom kanalen, de treffer hverandre på en sånn måte at tidevannet blir null. Så når det er små endringer i tidevannet, så skyldes det altså nordavind og sønnavind i tregdeområdet. Og det skyldes også, kan skyldes lufttrykket, høytrykk og lavtrykk. Så derfor ble utgangspunktet for høyder flyttet til tregde i 1954. Så derfor så har vi normal null 1954, som da refererer seg til en vannstandsmåler nede ved tregde som vi har gjengitt her da. Så har vi kanskje litt mer vise denne figuren her, som er en årlig landhevning, viser årlig landhevning i Skandinavia. Tallene er ikke helt de som vi står ved i dag, men stedet for maksimal landhevning, det har vi oppe i Botniska bukten her. Og vi ser også at for Norges del så er det rundt kysten veldig lite landhevning, og den største landhevningen vi har i Norge, det blir oppover mot Trysil-traktene her, hvor den er noe rundt en 5-6 millimeter per år. Så det viser altså at vi har landhevning som vi må ta hensyn til i høydenettet når vi da beregner høyder i Norge. Da har vi vært igjennom det som har med høyder å gjøre, og så kommer vi over på det som har med det horisontale å gjøre i kartleggingen. Og da må vi si at den metoden som har vært brukt gjennom flere hundre år, eller to, ja, fra 1773, fra de begynte, da var det vinkler som ble målt, og frem til 1992, da var det vel de siste vinklene som ble målt. I hele den perioden så har det vært basert på å måle opp trekanter og beregne i trekanter. Og prinsippet krever da, som denne figuren viser, at man har en basis. Det er en basis består av to søyler som er angitt her, med, det kan være fra 2 til 3-4 kilometer mellom de to punktene, og den måles opp med største nøyaktighet. Og det er det vi skal se på dette instrumentet her, etterpå hvordan det blir brukt i oppmålingen av basisen. Men før vi går inn på den, så ser vi litt på selve prinsippet for oppmåling av landet. Når da en slik basis var gjort, så ble resten bygd opp som trekanter. Slik at her har vi den første trekanten, og da har vi en side hvor vi kjenner lengden, og så kjenner vi alle vinklene i trekanten, og da er det mulig å beregne lengdene på
på disse trekantsidene når den kjent. Og hvis da vi også har koordinatene på et av punktene her, så vil vi kunne få koordinater på alle punktene i trekanten, og også videre utover. For det som da skjedde var at den siden der kunne bli en ny side i en trekant opp her, og den kunne bli en ny side i en trekant slik, og så kunne denne bli en side i trekanten her, og en side i trekanten der. Og på denne måten så bygde man altså alt ut i trekanter. Hele nettet ble bygd i trekanter. Grunnen til denne basisen var da at man måtte få en skala inn i dette systemet. Så basisen ble brukt for å få en skala inn i trekantnettet. Og i hele landet ble det da fra 1850, ja, det vil si, de begynte med slike basiser ute på isen, målte den der fordi den var flatt og fint, og så fikk de punkter inn på land. Men fra 1850 så etablerte de basiser på land, og den første basisen var oppe i Alta i forbindelse med Struves meridianbue, eller den russisk-skandinaviske gravmålingsrekken. Ellers så plasserte man da til sammen fra 1850 og frem til 1937 17 slike basiser rundt om i Norge, Syd-Norge og i Nord-Norge, for å få skalaen inn i nettet. Og ellers så blir da hele nettet bygd opp på denne måten, og her ser vi da alle trekantnettene oppover i Syd-Norge, og vi har tilsvarende for Nord-Norge. Så vi ser hele landet er dekket av trekanter. Og disse basisene er da plassert på forskjellige steder. Den østligste har vi oppe i Vadsø, og den sydligste er nede på Lista. Og imellom der så har vi da plassert tilsammen 17 slike basiser. For å måle opp en basis så har vi da et utstyr her som er kalt det jederinske basisapparat. Det består da av en streng. Vi ser, her er det lagt opp tre forskjellige strenger på denne trommelen. Og den strengen er 24 meter. Den blir da strukket ut. Vi ser et lodd her nede. Det er et lodd i hver ende. Og så blir det da satt opp noen slike... ja, hva skal vi si? Det er noen støtter eller treperler som står i bakken, som denne strengen da legges over, slik at målemerket kommer rett over en sånn perl, og så måler man gjennom terrenget fra den ene endepunktet til det andre. Og vi ser av bildene her at det er masse mennesker som skal til for å stramme denne og holde orden på strengen, og for å ta temperatur og skrive ned resultater. Så det å måle en sånn basis, det var en stor operasjon. Det gikk gjerne en hel sommer for å måle den. Vi har også noen figurer her som viser hvordan oppstillingen var. Og som sagt, det tok lang tid. Men så måtte jo disse strengene her, det er forresten laget av noe som heter Invar. Det er en legering av 64% stål og 36% nikkel. Og Invar er da slik at det er lite påvirket av temperaturendringer. Litt er det påvirket, men det er den legeringen som er minst påvirket av temperaturendringer da. Og denne ble da målt opp som sagt på basisen, men så måtte denne igjen kontrolleres at strengens lengde var korrekt. Og da ble den kontrollert mot en basis nede i kjelleren på Geologisk museum. Her har vi to bilder fra Geologisk museum som viser hvordan dette instrumentet blir kontrollert. Og for å kontrollere det, så ser vi, hvis vi ser nøye, så ser vi en stor metallstav her som ligger, og noen stativ
og store avlesnings elementer her, som vi da skal se nærmere på for denne staven, og det utstyret har vi da liggende i museet her. Da står vi ved det instrumentet som kontrollerte innvarestrengene, som var på 24 meter, og denne staven her, den kalles da den Brockske staven, efter Ole Brock, som var en meget allsidig mann, og som levde på 1800-tallet. Han var professor i matematikk, han var direktør for Jernbaneverket, han var stortingsrepresentant, og han var også fra 1883 var han leder av byrået for mål og vekt i Paris, og så vidt jeg vet er han eneste nordmann som har hatt den stillingen som leder av det byrået. Så det var en veldig allsidig person, og det var han som da skal ha konstruert denne Brockske staven, som er stor og konstruert på en slik måte at den ikke bøyer seg. Den står på da to bukker, og i hvert endepunkt så er det da en konstruksjon som dette her, med en veldig fin lesning, og kan du knapt se fra kameraene her, tenker jeg, men nedi under dette mikroskopet, så er det da en veldig fin avlesning på staven, som gjør at de da kan plassere instrumentet veldig presist over målmerket. Og så ser vi at det er både libeller og termometer og innstillinger på alle mulige kanter, som gjør at dette kunne gjøres forskriftsmessig. Når da instrumentet var avlest her, så flytter man altså hele staven, lar dette utstyret stå, og så justerer man til man har stavens andre endepunkt inne på riktig merke her, og så leser man av tilsvarende der borte. Og denne går da 6 ganger på en sånn oppstilling i Geologisk museum, hvor disse punktene i kjelleren var da for kontroll av avstander. Så dette er et veldig spesielt instrument som vi har i museet, og som har sin meget spesielle historie. Ja, da har vi vært igjennom dette med basiser og trekantmålinger. Og når da resultatene skulle brettes ut i kart, så var man jo veldig avhengig av å vite formen på jorden. Og formen på jorden var man veldig opptatt av utover på slutten av 1700-tallet, efter at man hadde konstatert at Newton hadde rett, jorden var litt flatklemt ved polene. Men spørsmålet var da, hvor mye er den flatklemt ved polene? Og det var mange vitenskapsmenn som satte i gang prosjekter utover på 1700- og 1800-tallet for å finne ut noe om jordens nøyaktige form. En av disse var den russiske vitenskapsmannen Wilhelm Struve. Han satte i gang et prosjekt fra 1816 til 1855, hvor han sørget for at en meridianbue ble målt opp like fra Svartehavet, ved Ismail med Svartehavet, opp gjennom hele Europa, og opp til Hammerfest, til Fuglenes ved Hammerfest. Han begynte riktig nok i Tartu ved observatoriet her, og det er det som har fått æren å være den meridianen som det beregnes efter. Og Norge kom da med i dette prosjektet fra 1844, og i 1845 til 1850 ble denne biten her fullført. Og dette blir jo da stående som et klassisk arbeid i det å finne jordens form og størrelse. Og den holdt seg helt frem til satellittene har overtatt, og vi har fått enda mer nøyaktige verdier for jordens form og størrelse. Men dette arbeidet som Struve gjorde er blitt stående som en klassiker, og den gikk tidligere under betegnelsen den russisk-skandinaviske gravmålingsrekken. Men fra tidlig på 1990-tallet, begynte finske geodeter og ymte frem på at denne burde presenteres som
en del av UNESCOs verdensarv. På det store filmmøtet i Melbourne i 1994 så ble det vedtatt en resolusjon om at FIG anbefalte at Struves meridianbue, som man da kalte den, var verdig til å komme inn på UNESCOs verdensarvliste. Og så pågikk det da et arbeid gjennom de neste 10 årene. Og der var det jo Jan de Grav og Jim Smith fra FIG som var drivkrefter. Frem til rundt år 2000 var dette kommet så langt at vi så konturene av en søknad som kunne gå til UNESCO. På det tidspunktet ble også de 10 landene som denne linjen går gjennom bedt om å finne frem 3, 4, 5 punkter i hvert land, avhengig av hvor mange som var originale struepunkter, som man da kunne prøve å få inn på UNESCO-listen. Jeg reiste opp til Finnmark i 1999 og fant 9 punkter av 9 som jeg lette efter, som fortsatt var intakt av disse som Struve hadde brukt. Og jeg plukket ut 4 stykker som jeg mente Norge burde ha med på som sin del av listen. Det var meridianstøtten i Hammerfest. I Alta fant vi ingen rester av den basisen som var der i 1850, men vi fant et av punktene på ekspansjonsnettet, det var Lille Raipass. Og så fant vi 2 punkter i Kautokeino kommune, det er Lodiken og Beljasvarje. Så de 4 punktene anbefalte vi inn på denne listen. Fra 2002 var det da Finland som overtok arbeidet, for FN krever at det er en nasjon som søker om at noe skal komme inn på denne verdensarvlisten, ikke noen organisasjon. Og det var naturlig å be Finland om å foreta det arbeidet. Og de utarbeidet da den søknaden basert på arbeidet til Jim Smith og Jan de Grav. Så tidlig i 2004 leverte de inn søknaden til UNESCO, og behandlingen tar 1,5 år. Så i 2005, i juli, 15. juli, fikk vi telefonbeskjed om at nå hadde UNESCO akseptert denne på verdensarvlisten. I forkant var vi blitt fortalt at det var ikke så sikkert at den kunne komme med. For det første så virket den veldig original. De visste ikke i UNESCO riktig hva det var. Og for det andre så var det jo slik at verdensarven var overrepresentert i Europa, så det kunne hende at landene i FN ville gå imot at denne skulle komme inn. Men det som skjedde var jo faktisk at UNESCO anbefalte at denne type verdensarv var det de ønsket, nemlig noe som kommer ifra flere nasjoner, noe som flere ser nytten av. Og dette var også den første tekniske, vitenskapelige kulturobjektet som kom inn på listen. I en bikommentar kan vi også si at dette var første gangen nasjonen Norge deltok i et internasjonalt vitenskapelig arbeid. Vi har et par eksempler på arbeidet hvor Norge har deltatt mer perifert i vitenskapelige ekspedisjoner før dette, men på dette prosjektet ble både kongen, regjeringen og Stortinget involvert, og alle støttet dette prosjektet da. Så kan man også si at denne Struves meridianbue, på en måte arbeidet bak den, dannet forløperen til de internasjonale organisasjonene som IUGG, altså International Union of Geophysics, Geodesy and Geophysics, og IAG, International Association of Geodesy. Så Struves meridianbue er kommet inn som en viktig del av verdensarven. Ja, da har vi vært igjennom den gammeldagse målmetoden, hvor vi var ute med målebånd, mer
Og så kom vi over på det første elektromagnetiske instrumentet, telerometer, som ble brukt i oppmålingen fra 1958. Og vi ser at her er det masse innstillinger som ble dreiet og skrudd på. Og så var dette instrumentet avhengig av at man så, eller hadde et tilsvarende instrument i den andre enden. Vi har et bilde her som viser hvordan dette var stilt opp i et førsteordenspunkt. Det var gjerne førsteordenspunktene som ble brukt til dette. Og når de da hadde kontakt med et tilsvarende instrument i den andre enden, så var det da å stille på brytere og visere her, inntil visse kriterier var oppfylt, og så måtte man da skrive dette i en observasjonsbok. Og først når man kom hjem om høsten, kunne man da regne nøyaktig avstand mellom disse to punktene da. Så her foregikk det en stor utvikling i 60- og 70-årene, slik at vi etter hvert så fikk vi dette instrumentet. Og som avstandsmåler. Og vi ser at det er plassert oppå en teodolitt. Og her var det da bare å trykke på knappen, så kunne man lese av avstanden direkte. Og vi må jo si at teknikken er kommet ganske langt da, når vi vet at lyset bruker et sekund på 7 ganger rundt jorden, og så måler vi denne her på 10 meters avstand, eller 100 meter, og om vi forflytter reflektoren bare en centimeter, så registrerer vi altså at avstanden er endret. Så dette var en revolusjonerende oppdagelse eller oppfinnelse innenfor geodesien, det at den elektromagnetiske avstandsmåleren ble tatt i bruk. Mens i dag så er jo utviklingen gått enda videre, så disse er også blitt avleggs. I dag så bruker vi jo bare satellittmottagere, og de er jo da 20 000 kilometer ute, altså en halv jordomkrets ut i verdensrommet, og sender signaler ned til mottageren. Og vi måler altså i dag Norge fra Lindesnes til Nordkapp med en 3-4 millimeters nøyaktighet. Og vi måler flere år efter hverandre og ser at avstanden mellom Nordkapp og Lindesnes, den er nok så stabil, men det ser ut som hele Norge og Europa blir østover med ca. 17 millimeter i året. Så vi ser at vi har både landhevning, som vi måler med vannstandsmåleren og ved nivellement, og vi har kontinentaldrift, som vi måler med GPS i dag. Så selve nøyaktighetsnivået har jo gått ned atskillige ganger, blitt mer nøyaktig enn det det var opprinnelig. Og det betyr jo også, ja, det kan vi forresten komme tilbake til senere. Så da tror jeg vi er ferdige på denne delen. Og da har vi kommet over på en liten del som har med tyngdemåling å gjøre. Og så kan man spørre, hva har tyngdemåling med kart og oppmåling å gjøre? For vi skjønner jo at høyder er nyttig informasjon på kart, og vi skjønner at et koordinatsystem må ligge i bunnen for at kartene skal møtes i skjøten. Men tyngdemålingen, det kan virke noe underlig. For å gi en god begrunnelse der, så må vi si at det er to flater i geodesien som vi må kjenne til. Det ene er en teoretisk havflate, som høydene refererer seg til. Det kaller vi geoiden, og det er da en gjennomsnittlig havflate tenkt uten strømmer og uten tidevann. Da danner det en flate som heter geoiden, og den går rundt hele jorden, og under fjell tenker vi oss da kanaler, sånn at dette er en sammenhengende flate med referanse til høyder. Den flaten er umulig å brette ut til kart, ved at den er litt uregelmessig, så derfor så man lagt inn en gjennomsnittsfigur over hele jorden, over denne havflaten, og den kaller vi ellipsoiden. Den går altså litt over og litt under geoiden, men innenfor pluss minus 100 meter, så det er ikke store forskjell. Men denne ellipsoiden som vi da får til, den kan vi veldig lett brette ut til kart. Så det er den som blir brukt til å brette ut kart.
Så derfor er det altså en referanseflate til det som vi bretter ut kartet, og en referanseflate til det vi refererer høydene til. Og så kommer vi inn på dette med tyngde. Ved å måle tyngdekraften tilstrekkelig tett, så kan vi beregne høydeforskjellen mellom de to flatene, altså mellom geoiden og ellipsoiden. Og i Norge har vi funnet ut at den er, geoiden ligger hele Norge over ellipsoiden. I Finnmark er det ca. 18 meter, og i under Jotunheimen så er det ca. 48 meter. Det er da verdier som vi har kunnet beregne på grunn av tyngdeverdier, tyngdedata, som vi har samlet fra hele Norge. Og de første tyngdedataene ble samlet inn med dette instrumentet som vi ser her. Det vil si, dette er en Sternek tyngdeinstrument. Den har en liten pendel som egentlig ligger i en sånn fint futurale her, som blir tatt opp og satt i instrumentet. Og så blir pendelen satt i svingningen, så er det et lite speil her, så kastes det en lysstråle inn i speilet, og så kan du da på en vegg se hvordan denne lysstrålen projiseres opp og ned, eftersom pendelen svinger. Og så er det da å telle svingninger. Det blir ikke nok gjort med hjelp av noen resonanseffekter, men i prinsippet så teller man svingninger og tar tiden på svingninger. Eneste kraften som virker her, det er da tyngdekraften som virker nedover. Og hvis tyngdekraften er stor, så svinger den raskere. Er tyngdekraften mindre, så går den langsommere. Siden jorden er litt flatklemt med polene, betyr det at ved Nordpolen er du nærmere jordsenteret enn ved ekvator. Altså skal tyngdekraften være større der, og pendelen svinger raskere. Så ved å måle rundt omkring på jorden, så kunne man da få data til å gjøre disse beregningene som jeg da nevnte. Dette instrumentet her ble kjøpt inn fra Østerrike i 1892. Det var professor Schütz som var nede og kjøpte det og testet det i det gamle observatoriet, Christiania Observatorium. Og allerede året efter, i 1893, så fikk Nansen med seg det ene. Så vi hadde altså to slike instrumenter, og Nansen fikk da det ene med på sin framferd. Og Nansen var den første som målte tyngdekraft til sjøs. Og det var jo ikke fordi Nansen fant på noe lurt, men båten hans frøs fast i isen. Og når det da var stille vær, og ingen folk som beveget seg ombord, det vil si om natten en eller annen gang, så kunne de da gjøre målinger med dette instrumentet. Så han fikk målinger av tyngdekraften langt mot nord. Det ene instrumentet ble gitt til Polarinstituttet da det fylte 50 år, som en gave fra Norges geografiske oppmåling. Til dette instrumentet så fulgte det da en klokke, og den klokken er her da, var den de tok tiden med. Så det var det første tyngdeinstrumentet som vi fikk. Så fikk vi da en utvikling. Dette her er et gravimeter, Nørregårds gravimeter. Det ble brukt like efter krigen. Og i Norge fikk vi vel dette i 1953. Så fra da av og utover så ble det målt langs nivellemangslinjer ved selve nivellemangsfastmerket. Dette er stort og klumpete, og ikke særlig nøyaktig sammenlignet med dette som var neste skritt på utviklingen. Dette er et Warden-instrument. Det ble brukt utover i 1960-årene. Og dette er da kassen som Warden-instrumentet sto i. Og det ble jo faktisk hadde blitt kjøpt inn i 1950-årene. Og det var med den første ferden til SAS over Nordpolen. Det kunne ikke måle under ferden, men det vil si at vi fikk knyttet tyngdeverdier i Amerika til tyngdeverdier i Europa. Så, og da var det dette instrumentet som ble brukt. Og dette her er faktisk jeg siste mann som brukte. Det var sommeren 1968. Efter det så har ikke dette instrumentet vært i bruk.
Da tok vi bruk dette instrumentet her, som heter Lacoste Romberg. Der har vi tre stykker av den typen i kartverket i dag. Det begynte vi å bruke fra 1968 og utover. Så det er det vi har tatt alle de moderne målingene med i Norge. Dette instrumentet her, som har vært brukt siden 1960-årene, så måler det så nøyaktig at det siste siffret måler om du hever det 3 mm fra jordsenteret, altså en mikrogal. Så fra foten og opp til hodet opplever du egentlig stor forskjell i tyngdekraften hvis du ser det i relasjon til det som dette instrumentet kan måle. Dette her ville nok hatt større problemer med å måle så nøyaktig, for ikke å snakke om pendelen her da. Geografiske sirkel, som vi har to eksemplarer av. Vi har en her, også en som står på et annet bord. Og de er nokså enestående i denne samlingen, så det er noen av klenodiene som vi har. Og den geografiske sirkel, den ble anskaffet i 1779, så vi pleier å si at fra 1779 begynte man med triangulering av en mer samme type som vi har holdt på helt frem til 1970 og 80-årene. Så det vil si altså i ca. 200 år var den videreutviklingen, altså teodolitten, som var den neste efter geografiske sirkel, var da det neste instrumentet, så med slik vinkelmåling har man da holdt på i 200 år før den elektroniske avstandsmåleren og satellitt-GPS-mottakeren overtok. Så denne var også toneangivende, og i den raden av instrumenter som vi har bortover her, ser vi hele utviklingen av teodolitter. Og vi ser det som er karakteristisk for dem, er at på disse gamle så ser du alt som skjer. Dreier du på en skru her, så kan du forstå hva som skjer, mens når du kommer opp til din nyeste, så er det hele innbrukket. Og vi har også noen bilder som viser hvordan de strevde med å komme opp på fjelltopper, og de trigonometriske punktene var jo da på de høyeste punkter, og de beste punktene, førsteordenspunktene, var jo på de aller høyeste og de mest fjerne og vanskelig å nå. Så som vi ser, så er det mye svette, det ligger klart i tørk, og det var ofte anstrengende å komme opp på disse toppene. Så alle instrumentene her har vært i bruk i oppmålingen av Norge, og vi kan bare tenke oss det slitet som ligger bak det å bringe de opp på fjelltoppene. Ja, da er vi kommet bort til den siste instrumentet i utviklingen av teodolitter. Dette er en vilt T3, og det er den typen instrumenter som vi hadde den gangen jeg begynte her i 1963. Selve T3-modellen fikk man i oppmålingen i 1928, og den har da vært i bruk helt frem til 1980, kanskje tidlig på 90-tallet. I dag er de helt ut av bruk. Det er GPS-mottagere som har overtatt. Dette instrumentet med utstyr ble da brakt opp på fjellet, for det var gjerne på de høyeste toppene, som sagt, at de trigonometriske punktene lå. Så vi hadde på 60-tallet hadde vi to assistenter som hjalp til å bære, og så vi hadde alt utstyret med opp på toppen. Når vi så kom frem, så var det da å plassere instrumentet på en trefot over, sentrisk over fastmerket. Så vi hadde med en trefot til å sette instrumentet på. Vi hadde alltid med en parasoll som skulle dekke over, enten det da kom nedbør, men det var sjelden det fikk anledning til å komme nedbør, for da dro man ikke ut og målte. Men i fint vær så måtte man hindre at solen skinte på instrumentet. Vi prøvde jo mange ganger til å begynne med, i håp om at det skulle være uten betydning om solen skinte, men vi kom veldig raskt til at så snart solen skinte på instrumentet, at det var solskinn,
var det bare å sette opp parasollen, for det slo ut med en gang. For når vi målte med dette instrumentet, så hadde vi gjerne 6 retninger som skulle siktes inn i hver sats. Så hvis det var 14 retninger som skulle måles inn på et punkt, så tok man altså 6 og 6 og 2, eller en kunne også fordele med litt færre på alle. Men mer enn 6 burde det ikke måles. Da målte man altså fra et utgangspunkt, også i denne kikkerstillingen, og så målte man, når hvis den er festnet da, så med å løsne på skruen her, så skal du kunne vippe den over i andre kikkerstillingen. Sånn at du målte til alle disse i en kikkerstilling, så dreiet man rundt og målte tilbake igjen i den andre kikkerstillingen. Og så leste man jo opp vinkelverdiene til assistenten som skrev i en observasjonsbok, og så midlet han frem og tilbake målingene mens man observerte, og når da denne satsen var ferdigmålt, så regnet han eksakt ut vinklene. Og resultatene fra en sats til en annen skulle ikke avvike med mer enn 20 buesekunder, het det den gangen da. Så var det mer, så var det bare å måle om igjen. Så hadde man da en prosedyr hvor man også målte vertikalvinkler. Man startet ofte med vertikalvinkler, for da kunne man finne igjen de forskjellige trigonometriske punktene som man senere skulle ha inn i måleserier i horisontalmålingene. Og så avsluttet man med vertikalmålinger efter at alt horisontalt var gjort. Så man fikk 2 vertikalmålinger med noe tid imellom. Så det var da prosedyren på punktene. Hvis det var varder eller andre fastmerker eller ting som en mente burde måle sin, det kunne være et borrehull som var spesielt på fjelltoppen, så skulle sånt måles inn da. Så de ble målt inn i forhold til det sentriske fastmerket. Så et vanlig punkt vil jeg si men kunne ha en 6-10 retninger, og man brukte rundt 2-3 timer på å fullføre målingene på et punkt. En ting som var veldig viktig for høydemålinger var jo at man målte høyden fra instrumentet, det vil si man målte fra speilet her og ned til toppen av fastmerket, sånn at høydene kunne bli riktig. Så på en dag, hvis man ikke hadde helikopter, så var det vanlig å ta 1 eller kanskje 2 punkter på en dag med helikopter. Da ble det gjerne kuttet ned noe på antall satser i serien. Det hendte man tok bare 2 satser. Hvis man så at de stemte bra, så ble det akseptert. I hvert fall for lavere orden. På annen orden, og hvis man målte inn annen orden, så måtte man ta flere satser. Så de ble vanligvis ikke tatt under helikopterflyvning da. De aller enkleste punktene var nede i 3 retninger, og de var nok så raskt undergjort da. Det ble ofte tatt på lørdager. Man la opp til at lørdager tok man sånne punkter som det var lite å gjøre. For på den tiden så var det også arbeid på lørdager, men jeg prøvde å få til, som sagt, litt kortere arbeidsdag da. Når vi lå ute i felten, så lå vi i telt, det skal vi se litt nærmere på. Men i 60-årene var det også vanlig at vi lå på skoler, for om sommeren så var jo ikke de i bruk, og det var rimelig og enkelt å benytte. Også bedehus ble brukt, og andre hus som kommunen hadde tilgjengelig da. Og i målelaget var det, som sagt, 3 personer. Efter hvert som økonomien ble trangere og trangere, eller, hvordan skal jeg si det, at den ville prøve å bruke pengene til mer og mer, så ble det redusert, så man hadde 1 assistent på et sånt målelag da. Men til en del så kunne flere målelag bo i samme skole, eller på
samme bedehuset eller i nærheten av hverandre, sånn at de kunne hjelpe hverandre da. Da vi hadde to assistenter, var det også vanlig at den ene assistenten gikk hjem litt tidligere og forberedte maten. Det var da vi lå i telt. Det kan vi forresten komme tilbake til når vi kom bort dit, for vi har det like ved siden av oss her da. Da har tidligere Bjørn Ragnvald Pettersen fortalt om dette med å beregne lengde og bredde, så jeg hadde bare lyst til å komme litt inn på hvordan man kom frem til Greenwich som utgangspunkt for geografisk lengde. Og da hadde det seg sånn at breddegraden ble beregnet nok så greit med en observasjon mot solen eller mot stjernehimmelen. Men når det gjaldt lengdegraden, så var man avhengig av en klokke. Det var en spesiell klokke, og vi kaller det kronometer. Og den ble bygd slik at uansett hvilken stilling boksen var i, så ville denne ligge horisontalt, sånn at den ikke skulle endre stillinger for drivhjul og så videre. Så denne var veldig nøyaktig, hvis vi sammenlignet med vår tids ur av denne typen med kvarts, så var jo disse svært dårlige da, men i forhold til datidens klokke var de svært gode. Og det var også vanlig at lengdegraden ble angitt i forhold til den havnen som en båt reiste ut fra, så det var mye vil ikke si uenighet, men man kunne i hvert fall ikke samles ordentlig om hva lengden skulle referere seg til. Og efterhvert så ble det jo da de kjente observatoriene Greenwich, Paris og Berlin som utpekte seg som alternativer. Og så vet vi at franskmennene hadde jo på slutten av 1700-tallet utviklet det metriske systemet, og så har vi en historie fra en geografikonferanse på 1860-tallet, hvor mange nasjoner var samlet, og hvor engelske og franske geografer kom frem til en gentleman agreement, da, hvor engelskmennene skulle akseptere det metriske systemet hvis franskmennene ville akseptere Greenwich som utgangspunkt for lengdegrader og lengdeangivelse. Og franskmennene, de fulgte jo sitt, men vi ser at engelskmennene, de har jo da gått over til det metriske systemet, inch by inch, som de sier, så der har det gått tregt, men de er på vei.